Da skal vi til utlandet, hvor Bergen i dag markerer 6 ukers uavhengighet fra Norge. Stemmer ikke det, reporter Kasper Ylving? Jo, det stemmer. Her i Bergen formelig syder det. Bystyret har i anledning 6-ukersjubileet skjenket bergenserne en konsert på Koengen med ingen ringere enn rocklegenden Ringo Starr. Og hvorfor gjør dere dette, Gry Valo? De siste ukene har vært temmelig turbulente her i byen. Både med løsrivelse, attentatet på ordføreren og disse trønderske fremmedarbeiderne som har bosatt seg på Brøgge. Og hyperinflasjonen? Jo da, det er akkurat dette vi nå må kaste bak oss. Og gjenskape den der bergenske selvfølelsen som hele verden elsker. Nemlig å gjøre som bergenserne kan best, og det å lage en skikkelig fest. Og da blir det konsert på Koengen. Ja da, og for de som frykter for parkeringsplasser, så er ikke dette noe problem. Nei, for byrådet i Bergen er nemlig besluttet å legge ned ordningen for parkeringsvakter og bedre forholdet til handelsnæringen i Bergen. Og en av ildsjelene bak denne konserten, det er deg, bergensmusiker Birger Biggen Thue. Ja. Du, jeg skal se det, det kommer bare til å bli så vanvittig stilig, altså. To levende legender, Beatles og Bergen, møtes. Det kommer til akkurat så 60-tallet og Bergen blir snadder. Har vi noen peiling på hva Ringo kommer til å spille i kveld? Nei, men jeg håper han drar denne sa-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 sa, og den er bare så utrolig fengende. Det er vel kanskje litt optimistisk å tro at han kommer til å spille en gammel bergensk rock-hit. Åh, men da kan han ta denne People in motion, can you feel it coming, sunshine explode. Ja. Det er vel den samme sangen. Ja, men det er bare så stilig. Tenk deg hele Koengen. Følgelig folk sånn. Sa, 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 sa. Og så, bang! Det er det der fyrverket vi har fått av Bergen kommune. Skutt opp fra 7 hemmelige steder i Bergens sentrum. Ja. Og folk bare snadder. Sa, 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 sa. Ja, som dere hører blir det både fyrverkeri og konsert her i Bergen i kveld. Og jeg hørte nettopp en dame i køen med allværsjakke og liten ryggsekk som uttalte «Gud, hvor gøyt!»